Hei tid, så det atter her ved en nødjon parste av Hjertamal. Og vi er Anja Hansen som teker opp og redigerer, og Ronny Pedersson som teker seg så vel av Ljøvenon, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi er hjertelig velkommen til å hente parsten av Hjertamal. Og i sagens natur så færger jeg å spørre, Paul, hva likte dere hjertet det? Ja, til et uttal som Paul Paulsen har ikke i år til påskar. Han var her nåre til en måte. Men til fra en øren året. Og det var et uttal som Jesus gjør det ikke underverskvis i sjølva. At det hadde vi sitte fast. Som så gjerne. Men så har vi glemt det. Og så kom det fram nu. Og Paulsen nevnte hentan verløyka nu, han kom av vid tjokken, altså nu det om påskenar ta han. Ja. Og vi har sånn vakte han opp innvarstes menneska, vi antalligare føje. Ta Jesus talar om vi folk, han sier, i et livande brei, som kom ner av himmelen, etter nekar av som brei, skal han liv i alle ræver, og brei og gjedjeve halvt mot, som gjedjeve fyrir heimer skal liva. Her ligger så om etter nekva, og det var sikkert nekva tås om det i samband med til uttalelse. Har du nekva hørt hatt det sagt før? Nei, jeg har ikke hoksa tanken selv helter. Nei. Ja, og da, altså, man kan si at han ber for seg selv om Getsemane. Men det var ikke det samme. Nei. Det var... Han ber om å slippe undan om det var møvlet. Ja, akkurat. Det eneste bønnen alt, ja. Ja, men det var ikke møvlet. Nei, det var ikke møvlet, nei. Ja. Og det var ganske eisen lykkende for akkurat skilt at han ber det som forsvinner skilt. Nettopp, og hese tankene det nok skriver på at han hese for Patle være her om veger. Du vet jeg har haft nok sånn eksamen til en løyve, ja. Ja. Og ljøven nekka så løys at anken tjevor menneskjons sjølvan som Jesus. Men i okken menneske møgn på fyrir av Kristus for givet lika med vi byggva oi til ånder. Vi gløyma god tann som viskar oi okken, bæja vilja viska et gaua vilja søgna. Stendet tikkun her og i Filippebrevn 2:13. Tøy, og så kommer det til videre som møgnlyk sendte på noen som Jesus lett fære undan seg inn i en bygd samverja jeg får honom innevist. Og nå ble det rettelig spennende. Vi tar jo hans fyra i samband med samverjar, kvinnerne. Og her skal det lykka lese sinter. Men de tar ikke med til honom, altså Jesus tog han være ved et affær til Jerusalem. Da Jakob og Johannes, læresvenner hans har sauhetta satt og tøyre. Herre vil du at vi skulle bjøve eldig av fattla nyer av himmelen, og øye teg, og en Elias gjørt. Og så kommer det her som virkelig har vakt med. Herre vil du at vi skulle bjøve eldig. Ja. Men han vendte seg av, og hei etter og sier, «Tid vet ikke hva en anta tid av. De menneskesåneren ikke kommet av øye mannaløv, men av frelsa. Og så fører det til Arabik. Dette Lukas 22 til 6. Ja. Det en avhyggelig tanke. Ja. Jeg har ikke hukset om det var her av navnet kom, Tore Syner. Ja. Men jeg vet ikke helt hvis det er lukket. Nei. Ja. Det virker så i naturen, altså her. Ja, altså det virker bare her, og for meg her eisene som at han naturlig er tjåken. Ja. Jeg vet ikke om det er damer, men det bruker ofte til at høtta vi eldre. Men det ville Jesus ikke.
Nei. Har du øyelig avhverst han sier at de vite ikke hver en anda tid i av. Altså, til å si at jeg boen ikke mer utheimen enn der var klar river, eller man kan si at jeg boen ikke helt annet utheimen enn der selv var klar river. Ikke om anden tar ikke var kommet så som han kom at han har Jesus og døm etter det. Men helt det tog ikke øyne til at Jesus han skapte disse her. Dette måtte sies. Altså han fikk det fram for at det skulle være sagt. Ja. Helt visst. Ja, så er det som det at han får bare nå til han får bare nå til en ære bygden. Ja. Og dette øyne ikke å vite hver en anta vite det av. Det mange på i menkan, da vi ikke vilja fyrirkjøve hver en øren sendene. Men Jesus, altså vi sækles av sinnalenen, han får bare til en ære bygd. Ja. Og han helt fram vi så inn i oppgave, altså. Ser man vi derfor. Ja. Det akkurat her. At det måneden i midten han fullkomna menneskesånden. Og jeg har også nok som det i samband med självan att det är alltså mer har alltid varit män och kvinnor som alla tøyene har liksom som genjata och jag ser hur det är att handla och i vigeskiften som inte drömte om att det är gjort och så lär sig att det jävna vägen akkurat som en annan Johannes döparen. Ja. Han kom för jävna Jesu vägen. Och för mer tidsstatt ofta vara så lös att det lärt det av att sucha hur kvinnorna och männen och för det att och i sin himmelska uppgåvan och i sin himmelska spårningen någon som stångar sig upp. Ja. Vi lærer øylandek av hver nøyre. Og tog helt eisen øyla stor antutning for jokken at vi ikke ble isoleret og jokkere ekne boblene, til å si at vi er bare sammen med mennesker som hukser rettelig lukt som vi selv er. Det ligger øyla djupt ui jokken av færet han veien, og tog kommer vi ofte opp i seg flokkene eller pastakjenslene og alt det her. Stegen for at lære hattar, at lære åren. Jeg må si for meg at jeg tar ikke god for alle disse imenske menneskene som er kommet av min ved og ternekv, som jeg har lært det av. Ja, det er helt visst, altså, til at i stånga løt jo, jeg kunne reagere akkurat lykka som Jakob Johannes er, altså. Ja, men hvis jeg ikke vil, ja, men så er bare få eld om man i det, ja. At jeg kjenner jeg bare ui meg selv, men jeg kjenner jeg noe menneske. Og noe skapningen, faktisk er det himmelske mennesker som bor ui okken vi hele andan. Men det færre ikke gav samter fra de naturlige mennesker. Nei, det er det ikke. Og ofte, da jeg kom inn av sjukhus og så att det är isolation så kvartje vi här först vi in. Och så också om det antalliga hvis man lever i en isolation och veler till ja. Så man inte för folken alltså tog allt. Ta bilarna kan vi sender någon eller vi tar en oppløsning om man finner i røyløkt. Og hvis det er så er det misvisende, ja. Så det er kjøtt at det blir galt, ja. Men jeg må bare altså, si, som tog i tatsje hadde han for de mennesker som han har lagt meg i samband med. Ja. Av alle møvelsene. Det altså bæg andalen sammenheng, men minst lykken jeg veisen i tømmelige vidskiften. Ja, du kan ikke løse det fra hver nøren, altså. Du vet det her. Ja. Og her er det jo at møvelige mennesker, og alle møvelige møveløkere som
bjava sig fram. Va? Ja. Och det är du som ska ta stöv. Kvarja för. Kvarja för, ja. Ja. men så har vi också om att det är att Johan och Johans fyra samverkar kvinnan. Ja. Alltså här är näka, jag vet inte om jag ska fara för att tillta på en av vägen. Men här är näka som vi griper med. Men låt mig ta sig att här är ärena. Och om Jesus, men Jesus vill säkert sa sinna länon för till en ärabygd. Ja. Så säger han fyrtare. Och havas tar det här undravstå att han talar ju i samverska kvinnor, inte bara samtala i Jesus vid henne, men lött det henne till personliga trygg. Och i det har Jesus inte lärt det och färre undan till första människa hjärta för att få honom innevist. Vi är inte bara känt undan Jesus. Vi är här och i stället Kristus här. Ja. Och så har det uttalat sig att han är här, vi är och vi är här han är. Akkurat. Att det här kom till mig Jan och det kommer att till mig nu. Da vi flyttet her til Sandøyna for nu. Ja, det var i 90, så til noen år siden, ja. Bøttene var lyttet, og så var det sjåvant til å få det fettlet til. Da. Og døtteren hun falt til på en veien, og sånn takk litt som langer. Men så var det en som be han komme at spille fotboll. Og det var akkurat det for han som var det. Og det gjorde så øyelig vel på det hele. Men så var det anker her, som satt vi okkom. Lät att han spela fotboll. Vi lät inte okkara dranger spela fotboll då. Och jo, så att vi det är självvandet. Det är helt klart alltså. Ja. Och jag ser så med dranger som så jag haltar för att spela fotboll efter så jag har nog när vi tar gera vi tar ungdomsmöten så vart och så minns jag för jag säger vittar att det kommer inte an på kvar vid färra. Men det kommer an på hver vi her vi færre. Og det kom ut fra den omstånd som var her. Og det har vi vidtjent meg ofte at det er jo verileggen. At det er, altså, vi er ofte rønner av verre om vi ikke er færre imsa steder. Og jeg sier sjåvand ikke til at vi er færre alle steder, til fleste som sier. Men det kommer an på hver vi här som vi är och här som vi är färdiga. Så. Ja, och så också jag just nu vet det här. Ja, hur var Jesus alldeles? Och vi läser här och i 17 Korinthierbrev 5, ja. Tøy og i Kristus er samt god heimen ved seg sjálvan. Altså, vi kunne altså ikke i Kristus si at det om okken, hvis vi nå tar en stykke stavtekken som vi tar nevnt, at vi er sendt på i steg Kristus som det var god i amen til vi okken, vi bygger steg Kristus satt vi god. Satt vi han, som ikke kjente til sent, men som god gjør det til sent for oss. Altså at det er helt utrolig tanke. At hvordan vi viser han alle til å være og i sinne støvtekken, tog han visste hva han var. Men vidt av vidt hva vi er som tryggvant. Og det er ordentlig å sette meg på plass. Var ikke du verlig? Som skrivas enter, jeg har skrivet her, som Jesus sier, han mäter mojen, att göra vilja hansara som sände med och fullföra verk hansara. Som tog sänt med i heimen, att det är Johannes 4:43 va? Och som tog sänt med i heimen har vi också nedsänt dig i heimen. Johannes 16:18. Alltså det då vi inte tar och är pura ärlig för gott. Alltså inte annan till att han är jag och är i han.
Och vi drar åt. Ja. Vi allt det som har honom till. Det känns så öjliga kraftiga fram här i hans säger. Otroliga kraft. Ja. Så det är stor antydning för jag att sucha, att skilja, fäta, kvar ju vid det och i som hemma, ja. Som han är vid och i som hemma. Akkurat. Ja, som han är. Ja, säger Johannes. Och det kan, om vi inte skiljer det att vara en eller reande tanke, men det är verkligen en förlösande tanke. Alltså, hvis du inte finner en ojan, som en tryggvande, så är det en reande tanke. Ja. Du tar skal til liv upp till ett möjligt kröv. Ja, och du varst inte att det här, jag tar kallat möjligt att vara god, att vara, så man säger, det man inte är som man har som en tryggvande. Hycklare. Nej, hit. Religiöser. Ja. Ja. Så Ja. På en måte har jag omgått till när damat året, men det är realitet att just till en verklighet. Vi tog in i allt det som det ber. Ja. Visst är det? Ja. Helt visst, ja. Och tar vi så hitcha och Johannes 4, ja. Och han kommer till dessa kvinnorna här och alla kapitel som han är. Och hända samverska kvinnan säger vi han samverska i vers 6, nej vers 9 och i hans 4. Ta säger hin samverska kvinnan vi han vi Jesus. Hur så ber det till att du som är göte be med samverska kvinnor om näka dräcka. Då göta kommer samman samverka. Ja. Ja. Det ger också någon också om. Samband vi löjve som är färdigt så. Och för jag löj Herren hever alla tydna vill haft och akkurat som han ville ha tagit. Jag kommer att han vägen i han för och se att det som han säger och vara det som han vär och så framväges och ge sin hem. Så grunden är det inte näka på som svar. Det är bara ett på till att älska kvinnan. Ja. Ett på att jag vet inte att de ska älska kvinnan. Och så tar jag just och viskar. Och vid vara som han är och i Jesu hem. Ja, men så är det ju som det är. Ja, det är akkurat det. Akkurat det här. Ja. Det är akkurat det. Och han hever Åri hever en øyla einfalda uppskrift på det. Hvis vi inte ja, alltså i stegen 4 att vi ska räkna allt upp som vi ska omgänga så är skriften och brövna rätt tydlig på det här som han säger i Galaterbrevet kapitel 5. Han säger, sier livet og i andan, så fullfører det ikke gjerne tolsens. Men i stedet for at for å bergast vi alle de her imiske problemene som i holden, så viser han en helt annen vei. Og til å livet etter andan. Og hva så til? Jo, til andre gods Guds kærlighet uthelt ui okkene. Og jeg kom tankar om en søve som jeg leser om en norskan lås som hei vært låser i flere år av tutser og hei noen rundan det. Og kjergærene her i Norge, at her er jo tiltekne her, jo flere tusen kjer, altså, i kjergærene her. Og han omgatt haft nekra vannlukke. Så spyrir ni her journalister, han ble intervjuet av. Ja, men sier ni journalisten, veist du så hva alt kjerne er? Nei, sier han. Men jeg vet hva det ikke er, ja. Og her er til nek av tog og gissene her, at i stedet for at vi får hittet alle skjere noen, så halte okken til han
som leier okkur trygt i jøkken, som veit hver ut det ikke ja. Jeg sier liv i andan, og så fullfører at det ikke gjør en halses. Ja, hadde jeg nekka det samme som heter den her samverska kvinnan. Strøyes vi, ja. Ja. Det stemte at så kom han til bo i Samaria, som var til Sikar, stått fra Gjerastiksen, og Jakob gav Josef sin og søgnen. Så hon hei her grunta søgna trygg var nekka som Jakob og Josef, det var framstandande venner. Ja. Og her var brunnen Jakobs, Jesus som var med av feriene, satt nå her ved brunnen, der var hun satt av tøyma. Ta kom kvinne ur Samaria etter vattnet, og Jesus sier vi henne at gjør meg å drekke. For lærersvann hans var ferdig av stegen og bøyene kjøpe mat. Ta sier en samverska kvinna vi han, hvordan ber det til at du som jød, det ber med samverska kvinna hun ikke drekke? For jøda kommer ikke sammen samverger. Så det svære seg Jesus. Jesus svære henne, hei til kjent gav og gods. Og visste du hvor han som sier vi til, gjør mer å drekke. Sier du be han givet av livande var. Ja. Og så var oppe. Kvinnan sier vi han, herre, to hever jo ikke å dreie vatten opp vi. Og brunneren djupor, hver hever du et livande vatten. Og så ser man beron han ved Jakob. Man stod vera større enn Jakob. Fæger okkara som vi giv i okkom brunnen, og sjalvor drutjur honom, han og siner hansara, og krujatur hansara. Jesus svære henne, kvart han utrekker av he som vattnet skal tista attor, men han utrekker av vattnet, og vi honom skal ikke tista atlar over, nei vattnet og vi honom skal være i honom, kjelte av vattnet som springer opp til lavet liv. Og kvinnan sier vi han, herre, gjør meg dette vatten, så tiste ikke og kan stå på fra å komme hier etter vatten. Og så det han fer ivet til det her, som hun kjent for, den der kvinnan. Han sier vi henne, for å sted, råpa mantøyen, og kom så hier. Altså, til sjølvande, altså her, at han fyrir lykker, det som Jobb sier, at øttast herren, Jobb 88, at øttast herren vursdammora, han skal ikke ytla til vid. Og jeg så ikke hatt det i jøkken hese brillene her, at øttast herren vursdammora, altså det. Tøy at samma sinnalea som i Kristus Jesus i okkom. Og samma hjertalea som i hon i okkom. Alt dette samma. Ja. Og hon ber han så om at gjeva seg til vatten, tøy, hon hoksar om etter strøy hon hever av at få vatten til vea til andre og så själva. Og han sier bare vi henne for å stå og røpe vanntøy. Og kom så at. Og kvinnan sværer har vi onkamann. Og Jesus sier vi henne vel, måste si jeg har onkamann, tog tur har 5 menn, og han og to hever nå ikke med over tøyen. Her sier du satt. Hva sier kvinnan vi henne, herre, jeg så ikke to profeter. Og det bara att du läser det och du för så jagta som vi tvärar nu va. Det är mest gott att det sätter sig där i någon. Vi har sett det då. Och så för en efter in i religionen så säger det. Han säger fedrar och att tillbe och som fjället. Og tid sier at Jerusalem steg tilbjør av være. Jesus sier vi henne, trykk meg kvinna. Han tog kjemur, at det første skal være her som fjallet etter Jerusalem til tilbjør av feiren. Tilbjør at jeg ikke kjenner,
Og vi tilber at det vi kjenner, at frelsen kommer fra jødene. Men tanto kommer og nu. Ta en sann tilbere skulle tilbe færen i ant og sannløyka, til det sløykar tilbere færen vil hava. God ante, og de som tilber han, må tilbe ant og sannløyka. Og kvinnan, sier vi han, vet at Messias kommer, han som kallas Kristus, da han kommer, skal han kunne gjøre åkken alt. Og så sverrer han, Jesus sverrer henne, det er han som talar vi til. Ja, at jeg hadde så omedelig hodtagende, vi ser her fra søkene. Det alt tilgångten til Jesus, vi sitter her, han vet alt om han, så til han eisne vita åren han kom her, han har vita til at hun får å komme, og han ville, og på sin måte, vise henne altså, jeg sier her, veldig store sannleggene i løven, som hun ikke så, for han har lagt henne i jøkken, altså tilgångene, så da begynner vi som pura naturlige, at hun ikke med vattnet. Hun skal ha vatten. Så jeg hadde ikke innlagt vatten i kranen og sånt, som vi har i det. Så hun måtte ut hver for ett vatten, og hun det helt tydelig at hun skammer av seg. Så hun kommer til å heitast av det noen, hun vil ikke møte nøkron, og nå sitter en fremmande her. Han jøde, han maver, og hun samverskvinna. Her var ikke som passer sammen, men Jesus viser imensvis ned, men det er så også om oss kvinnene her. Så omsorgene som Jesus har for disse ene kvinnen i her. Og han blir så i sånne naturlige omkvarene her. Gjør mer å drekke. Altså det er han som oppsøker henne via denne bøen. Det er ikke han som blir. Fyrsta. Og han skiler ikke av det, og det er pura vanligt at folk skiljer ikke av det antallige for enn han åpenberer for og hva det kommer ut på. Og han bjør også frem etter løsningsvattnet og skal ånge at det er over tista. Og hun ble via halte at han tåser om vattnet i brunnen, det som hun har bruk for det. Det er dette vattnet så jeg slipper fra å komme ut til her. Det er henne tanke, altså til henne måte som hun vil slippe å løse sine tropeleikere og i løvene på, det er å slippe fra, altså faktisk isolere seg. Hun var jo til støv at hun nøytes etter vattnet, ja. Men Jesus, han brukar sin måte til å vise her, jeg kan lese det her, ja. Ja, han sier, kvinnan sier, vi har ikke med etter vatten, så jeg tyst ikke, og kan slippe fra å komme her etter vattnet. Og så kommer det her som peker så beint av den innere langslen, den innere tostan. Han sier vi en affær sted og råpa mantun og kom så her. Og jeg lukker så sutt gjerne firmaker. Altså hun blir kanskje sinte forvirra og sverer at det er unga mann. Og tror har 5 menn og han er nå ikke med av den her sier du satt da. Og han det er helt tydelig at han gjør det og en tonalei av eimleika, av kærleika, av nøye og miskunn. Det er ikke fordømme god sånn, men han bare viser også at den maten hun har brukt til å sløtja sin innere tosta vi, han kommer omgang det mal. Og det er sånn i heimen noen veisene. Vi kommer omgang til å mal, vi akkurat tosta, vi har røyna at leta til som er uisne heime sløtjende tostan. Det er ikke før enn Jesus kommer her og bjøver henne til å være vattnet, som er hele antene, og som er en kjelta innan ujaken, som springer opp til evet liv, altså, og springer opp vi avgjøn liv, til et helt annet liv, en annen livskvaliteter som han tosser om. Og i hesson, ja, som du sier, at jeg kom inn at du bare religionen til henne, ja. Ja. Men og det er alltid et øyelig tydninger mye ord at man sier her til leste eisene, men han tog kommer nå at han sånne tilbyr skal tilbyr ferien og anta og sannleika. Så det slik at tilbyr ferien vil hava. God er ante og de som tilbyr han
må tilbya og anda og sannleika. Og han har jo visst at det kommer ikke an på hver du er tid å tilbyra. Men hver er du? Det var jeg husker om at her i samband med Paulus i Efesbrevet 8 at sen han har hørst om trygg torra og tovorst alt at han nevner Aren, så sier han til ja, vi bygger godt om at jeg kan anta vorstams. Det samme som jobber inn i ja. Og åpenberingar, kunnskap om seg, til å skilja vevnene, som vi kallar vi. Ja. Så ryker og dårligt arver han ser mittel til høyde også. Hvordan jeg møtes av kraften ser som må jeg kom virkar, som han vorste i Kristus, Arnan, tar han røsten opp fra dem deg. Sette han i Atlantik og høyer og alt det her. Og gav hans okkon han som herre i vrøtt. Hatt i vrøtt. Ja. Altså, at det så størst, at i munnar hvis ikke dere bruker det sånn, så ver jeg ikke det som atler av er i snøy. Nei, men jeg hadde faktisk Paulus det her samme sted som Jesus var, han sier ved Jakob og Johannes at de vet ikke hva en andre det er. Akkurat det, ja. Og tog innskjer han å bli ferien om å gjøre åpenbæringa. Og det vil så si at vi som trykker av Jesus, han setter dere alle til han og har tidlig mot hånden. At vi eier nægge ui okkon som så størst at vi fædrer det ikke. Vi skiljer det ikke og kunne øyla lagt bli distrahera i eisne av ødel møvler rundt om okkon, eisne til som innan ui okkon. Men dette her flyter seg ikke for tanskjent. Altså, for det han ikke fædre til som bor ui mer, fra hånden av. Det er ikke hette som bor ui meg, altså som hele anden, til å si, nei, Daniel han er håpløs. Jeg har rønt i ødels i år, og han forstender ikke, jeg må helt flytta meg. Tverste måter, ja. Så her var vi året på at det var bygge fire okken, at vi skulle komme skilja. Det er alltid helt fantastisk. Altså. Men du er kontrasten her, i vers 26 og 22, Jesus svarer henne til han som taler vi til, og i samme kom og lærersvenner hans herre. For omtrast da at han taler vi kvinner, til å si ånden, hva vil du henne, etla, hva to setter vi henne. Men kvinnan var pur øvrørt av oss. Tar seg ånden, Jesus sier hatta, tale at kvinnan vakt og hvordan standa, og for inn i bojen og sier vi falt ikke her, kom jo så ikke mann, som har sagt man alltid av gjørst, man annars var Kristus. Og jeg husker mat av at han sier til Esbrand 2, ja, tøtt og vidt små i hansara, skapt og i Kristi Jesu, til gavverk, som går fram an undan og lagt røyere, vi skulle leve i tøymen. Ja. Og hun får bøyne av en univers. Ja, ja. Da hun sa at det var han. Helt utrolig grøyband, altså. Ja. Han var her, og hele andre vi hånden var her, her var alt stier som kravtes fire at hun skulle søtte det. Selv om andre ikke var kommet, altså. Det er akkurat det. Jeg hadde at det er så øyla talende til det. Ta let kvinnan vattnkrukk og syna standa. Og får inn i bojen og sier vi folk her. Kom og søtte mann som har sagt meg alt jeg har gjørst. Man, han ikke være Kristus. Men til at hun leter vattnkrukkene standa her. Det er faktisk uimyndende på alt han gamla liv. Alt han gamla forståelse av hva liv er. Eller hva det liv er. Men det er leter standa. Her tja honom. Og så fer hon vi hese nødje åpenbæringsene, endelig så sånne falskene som hon faktisk smattes sånne kviri at hon får ut at det var heitast. Det er så en standant, det Johannes Skjei, da han kommer inn og til at men sørste større at det viknes av Jesus røpte, og mange tister kom i alle måneder og trekja.
Og Løyvi hans så skulle, som skriften har sagt, renna strømmer av livande vatten. Og Johannes øyne ikke opptidser ved antan. Ja. Personen Johannes självor, ja. Hetta sier han om antan, og det skulle få som tror vi av han. Det antan var ikke enn, at Jesus ikke var enn vår fullkom. Altså, Johannes en mørstare i at det alt dette framatter. Ja. Som han har opplevd, ikke sant? Jeg halte måneden med Johannes og hinner evangelistene at hinner visa øyla klart og tydelig at til ytra, til som sast da. Vi, og ikke du, Johannes eisen inn i atoi, til fleste, men han fyrir meira at og inn hva hva mest er det som henter da. Altså til døms her som du varst i Johannes 6, her blir kapitlen vi omtrunnen som hinner eisen i hava, som brei omtrunnen. Men hinner lukka som stekka så bare at han har fortalt om et omtrunn. Men Jesus, Johannes, han fyrir vujere, vet du, hva Jesus lei ui etter. Så at ta så koma til hans herre, så atla fyrir det første, så atla gjør han til konga. Så hadde de jo, om det troplegger langer, så var forsynningen av breie og mæte som det hadde bruk for, så var det i ordene. Men at det her sutja vid, hvordan Jesus bruker dette naturlige elementet, brei og fisk, mæt, til å vise at han andalige tørvene. Altså, det han sier, det en etterhend til dette falt just av hinn med vattnet, se at det her var ikke bare en bater, og at Jesus var ikke ferdig handbaten. Sammen lærersvinn, men lærersvinn hans var forrige sted. Og dette er mekt av falskene. Ta falskene til nå sa at Jesus var ikke her lærersvinn, så heller ikke for til sin selv i badene og komme til Kapernaum at leita etter Jesus. Og ta det hit til han, hinn med vattnet, så det vi er rabbi, nærest du kom her, Og her for han så beina vinna tås om at han sier sanne sier ting til søkjam ikke du så tetjen, men til åt av breien og var mett. Og han sier så vidt det, arbeid ikke for maten som for fest, men for maten og være til av et liv, han som menneska som skal djeva til ham. Til han hever feiren god sjolver innsikla. Og så kom at her beina vinna her, ja, men hva er det vi skulle gjøre? Hva skulle vi gjøre for at vi kunne ut inna versk Guds? Jesus sværa i taimon, hette versk Guds, at de trykva at han og han hever sendt. Akkurat. Alt denne standen, jeg heter akkurat det samme som her i hans 4. Ja. At det stender om falskene som hon vittna fyrir, ja. Vers 3 var ta for å ta ut ur bøynen og ta og løgene til hansara. Og med han hetta for fram. Bæv og lærersvenner han og satt og Rabbi fader eta. Han sværa i taimon har mæta eta som tid ikke vita om. Ta sette lærersvenner kvar vi annan. Man nekkar av borgen vel. Jesus sier vi tar mæter moin i det gjøre vilje hansara som sendte meg, og fullføra versk hansara. Ja. Og så sier han vi tar at tid sier 4 måneder var det, og en av en heste kjemur. Men jeg sier tikkum, litt opp eietikkara, og suttje marsenar. Der er langkur kvitar at hesta. Han hestar for løn, og så han har avvøst levet løyv, så at han kunne glede sammen bæget han og i såar og han i hestar. Så her er året satt, en såar og andre hestar. Og jeg har sendt tikkene ut av hestar til alt som tid ikke har arbeid. Har arbeid, og tider kommer inn i arbeid torra. Nekver samverjar ur bøyen og kom til trykk av han. Alltid som kvinnan sier, ta en vittna i, han har sagt meg alt det av gjørst. Ta en samverjar kom til hans rabautöran om å stekka tjasser. Han var her ta og i 2 dager, og på at mange ganger kom til trygg
allt som han säger. Så han sa till dig vid kvinnorna, nu trycker vi inte långt allt som du har sagt. För nu har vi självhörst, och nu vet vi att hesen sannliga frälsare i hönsens. Etter tar, og at en foran henne til Galilea. Ja, det altså, ja. Altså, det her åpenberingen av hvor han virkelig og hva han virkelig vil, vi okkona, at her må man bare bia for alle mennesker, at få hese her åpenberingen av honom. Vi sitter her, Johannes, han blev via knyta den naturliga tingen samman. Eisnet her, da Jesus sier, jeg har mat som tid ikke vet om. Og ta på en man nekker ha borg hon mat. Og så får jeg hoksa om her i Apostelsøvne. Hvis vi fer til det første kapitlet her. Nu Jesus, han nu ta hent sujane, det samme kvinne, at han vært akross noen, han reier og gjeraver og risen oppatter. Og nå det han fer av sted etter fra dem. Han ber seg ut her 4. delen som vi vet. Og så skal han fære fra dem. Og så stender her i vers 3 at han ikke livande ved mange prekvån. Og så stender at han taler om det som høyrer rydde gods til. Og med han nu var samvittan gav til han til på at han skulle ikke fære ur Jerusalem, men boja etter tog som færen hei lova, som tid sier han har hørt med tale om. Og tog Johannes døpt i vattnet, men til å døpt i hele andan er negve det omledner. Og så spyr jeg til akkurat som alle henne har spurt, beg til og samverska kvinnan, herre, hetta tøyen til å endreiser, ikke eller ikke? Men han tåsa vittan til han som høyre rydde gods til, eller gods rydde noe til. Ja. Og hatt akkurat vita, og vi vet av alle verden her, og vi kanskje her eisne, at vi har så torførst vi at skilja til antallia som ligger ut til som vi har sagt om vi åren, og verlest jo til at vi kunne helt ikke skilja det, utan at hele anden hjelper om vi har forfærdrydde det. Men dette her så øyla typstet, hetta tøyen til et endreis og ikke eller ikke. Men han tar seg om Guds rydde, og han knyter til at hele anden skal komme. Og tog byr han der boja. Det er sant. Ja. Og eisnet her, at han har sagt hva han tidsen opp, medan der så og skudj tog han borster og eksjon tarra, som tar nu start og opp mot i himle, og ut til han får borster stå tjata mot tvær menn og kvitt om klævån. Tar skjøtte tid menn ur Galilea, hvor standet det hitje opp mot i himle. Og hvis jeg skulle omsette det her til gerensmål, så har jeg sagt, tid menn ur Galilea, hva standet tid og gløa etter det? Ja. Her sier Jesus som tidsen opp til himmels for at du skal komme etter samme hos som så i han færre til himmels. Alt det som Jesus har sagt vidt der, det endar, det kulminerar uges ned at det måtte enklere til for at få der borster fra et her steg og hukt opp hva ble alt av nå? Og det kunne heller ikke fatte det, til andre var ikke kommet ennå. Og så sender han til ham og tvær menn her, og lukket som færre, altså, det vi stæra, vi vet hvordan det vi kan sitte og stæra, og onkel kan komme og gjøre så framfor egen, og så vaknar vi via. Og til akkurat så for meg, til tæt her menner, kvitt og klaven gjøre, det gjør så som vi egen av dem, og viser dem, og at det som Jesus langt har fortalt dem, ja, men fær inn og boja. Fær inn og boja. Her var så tutsi det av boja, og det er sikkert falskt øyelig at rutsa dem. Og i tøyer skal en gjøre det så eisende til at her velja en nødjan apostel 4, Judas, og her brukar det til at det kastet lot, og det var jo nok etter forskriften, men det var nok sørste for at det ble kastet lot om neka. Så det hele andre var kommet, og velleite, så ikke nøye til å kaste lot om for jeg vet hva du rett og skreft.
God in har det inte. Ja. Det är inte om ett rukt alltså. Det är inte rukt av liv och det är och som är hans. Alltså jag do inte det och mynda mig ett liv utan han. Det blir tid. Nej. Det är inte liv utan han. Det är heller inte liv utan han. Nej. Och tar man så huxar och att kommer till asannan av att hesen ande är kärleksand. Han är ande Jesus här. Han är han som är uthälter att Guds uthälter kärlek i okra görston. Alltså, kvistlar så rest han. Det är inte, det är unga mening. Det vill säga att som han säger här i Rombrand 5:5, ja, att välmöjligt inte skammar till kärlek och gods är uthälter och görston okkara. Vi har det antan som giv nok ner och du säger Johanne hva det är. Ja. Ja. Det är anten som ger livan, säger Jesus. Åren är av till alla er och ante och er liv, alltså. Och det är det som det är sån och ner och det åren. Mm. Det är bara ante och liv. Ja. Ja. Att grupa till. Ja. Och så att läta han, som Paulus ber, geva och anta vurstams, och åpenberingar och kunskap om sig. Så vi skilja vågnerna, som vi det kallar vi. Så ryker ut ordet arver, han säger det med i höjlo. Och så medläst av kraft, han säger det också, tryck va. Man vurste i Kristus, så tar han rösten uppfrad av dig. Och sätter han vid högre hand så in i himlen, ja. Högt över alla tecken och alla höjer och kvart vald som nämnt verur. Och Jesu verur allt. Oj, det kom han till alltså. Till lika mycket, ja. Och allt lejan under fötter hans. Och gav samkomne han som hatt iver allt. Henne som är lika med hans. Som är skapt till gavverk. Som gått fram hånda lagt till röjar till åkna liv i. Alltså är det inte fullkommen? Jo, det är fullkommen, ja. Är det inte ett att göra? Nej. Jag må huske om en man som kjente helt väl, som heiet her 4 vi kvar för han skiltes fra ankron, så säger han til to, hikk opp etter. Og så var en vimmer som var familievent til mannen eisne. Han sier vi at en sier, hikk opp etter. Nei, sier han, vi skulle hitja nyr etter. Ja, sier jeg, hva er det? Jo, du videre sett ut av haksta i himmelen. Du skulle hitja nyr og trobleggene, ja. Ja. Det er helt og nok godt sagt. Ja. Og det er så akkurat det her. Han sier det her i Efesos. At vi har sett ut av himmelska vid Kristus her, i første kapittel, ja. Og Paulus ber om at vi skal suttja til. Og ta og vi suttja. Ta vi kvila og i hestene her. At vi av gode sett. Vi har ikke selv plassere oss nær, men av gode vi og i Kristi Jesus sett ut til himmelska. Alltså det ger en sån fri in i livet att det är oförklarligt faktiskt. Och det hade det som är instat att människor skulle släppa suttja. För sig själva. Att du som hickar och lustar det, att du särst vi hela andans hjälp at du i Kristi Jesus, vi til at du trust av Jesus Kristus, av gode setter ut av himmelska. Og så kunne vi spyrja, hvor kan nemme okken her? Hvor kan høtte okken her? Ønsk. Ja. Jeg minnes da jeg var, jeg vet ikke gammel jeg var, det var første 20 nok stessa. Jeg har opplevd at jeg var færre, at hele anden lustig alt opp i meg. Han bor jo i meg. Det var ikke Ivo om som sålest, ja. Men det at han lustig opp, at jeg fikk vite hva en andre var av. Da en av minst det at jeg sett meg 4, jeg skal lese Efesos brevet, oppe sammen atter. Jeg vet ikke hvordan jeg ofte leste det, men
ja, netta fyrir men det gav meg så helt og medallig at lesa det atter og atter. Så det kan jeg bare vimmela. Les Efesos brev. Atter og atter. Det er andre brev, man kan gjøre det samme vi, men det er nekka særlig vi Efesos brev. Det er det. Det er det. Ja. Han sier i en sanje som de ofte har vent atter til at av miskon og av daume mot lysvær var vi vær. Og enda han sorgar dødgen med på omkærløk bær. Og så sier han, i signa skal ta hjärsta ta hånd med løyt i her, og i dård her løyve blåmar, her som Jesus sier. Og i testa til mun at det er gjøren, altså. Ja, akkurat. Altså her, hvordan det er. Ja. Det er et himmel, og jeg snær vi hos om det i samband vi tjonalæja, mann og kone. Og som jo Herren knyter til at være en mynd av Kristus og hans bror, samkomne, ja. Ja. Jag alltid det så hoanligt när man huxar om det. Att välja vi tar tankarna som här är och i samband vi. Jag går så högt hans heter tjonalej. Ja. Och familjelöjve, ja. Tjakon. Och vill häva att det hever just det till en amint av Kristus samkom. Ja. Det sier okkom gosse tatt knutter han at okkom. Og ta jo suttja det, så brøyt det eisen. Det brøyt det, ja. Ja. Ja, jeg vet ikke om jeg kan lette tjat på det, eller? Nei, jeg har aldri ikke at jeg har nek bestemt. Jeg følte bare henne så trångt. At det her som nu kommer fram, skulle komma fram. Og ta det en trångt, og man kjenner det. Innast inne, så är det att göra och till att bära det fram. Så det som man märker Herren vill till att det kommer fram. Akkurat. Och hvis alla sändningarna så kommer vara lika så vet det som det. Det är limest alltså. Ja. Ja. Lötan är nutch kvar för. Ja, hon är nutch, ja. Och man vet helt inte kvart är Herren vill, men man vet att han vill komma in i görsten av människan. Ja. Och han vill också vinna görsten i halt av Atlont Heimon som tryck var han. Och som kan ska vara sagt som sa att nu hade jag det nog. Jag finner nog. Det kan man fröstas till att säga. Men det är angat vid rätt att säga det. Det är det nog. Det är ju automant, ja. Och det är nämnt i hatta om Guds kärlek är anten, ja. Ja. Och jag vet inte om närkant jag har hört när sagt det. Ja, Guds kärlek är anten. Verksamma görne. Tog att kärlek Guds är uttalt görs några vi har antan som ger något mer. Som att det vara inne i allt i antan. Vi alla de ätliga huxarna han kommer vi. Ja. Jag skriften någon och tar ut dem och kunjer som Jesus själv säger när för ut allojet att han ska ta mer och kunjer artiklarna. Jag huxar bara med det här som her og ja. Judas, ja. Han sier det veldig tydelig. Han sier, men tid elskar vi oppbygge tikkun av heilagst og trygg tikkara, bygge og i heilige andanon, og halde tikkun såleis og i kærlega gods, medan de bygge etter nøye Herre okkara Jesu Krist til evet liv. Altså han tenkte eisne vi her på handamatana. Ja. Akkurat som Paulus gjør det. Ja. Og det alltid er omedelig viktig for dere, vi sutja det. At hele anden er Guds kærleik uttelt
tjokken og jokken. Og gjør nok. Og at vi at bia, som man sier her, og i hele andan. Ja, nettopp, ja. Til han akkurat lov. Ja. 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 Jeg var, altså, jeg vet ikke om jeg skal ikke huske daglig om det, men jeg husker helt omedelig ofte om det, hvordan det har brøtt i mun og løyve til at det som verileitje vi hele andan ble en verileitje tja mer og ui mer. Det var nekker øttar ui mun og løyve, for alle møvelig omstøvn, for jeg bare for framtøy og nødtøy og ja, alt møvelig. Ja. Men vi, her erfaringen av hele andan ui mun og løyve, så alt her bare tråkka borster av hans her nøy og kærleika. Og livet ble nek helt anna. Det er så øyne måneder å liva og i øtta for hva du kan hente til dem. Til at gjøre rett og slett mennesker. Jeg har selv vært her. Og så er det her å kjenne tryggleikan. Jeg lukker mye hva det henter. Så han her. Han sier at det valgte vi at han for 14 døven en måned siden, at titt elskar oss i Jotas, da er mer la nekva hjärsta, hva skriver alt dikkara, felags frelsåkara. Det var tro, ja. Så er med nøytan jeg skriver alt dikkara vi anmenning om å bergast, 4 trunne, som øynanfer for i atlar i noen høylovgivende i hendt. Og så sier han avsøkene at noen mennesker har snukt seg inn, som lengt så gjerne skrivet om, framan undan, at de skulle fatte under døm gods, godleis og misbruka nøye herrokkere til skamløs, og evnlokta øyneste havdinga og herrokkere, Jesus Kristus. Men, til at tid øynafer, for i atlar vita til alt, skal det ta minna tikkun om at Herren etter at han hei frelst folket ut av Egyptalandet 1708, de som tro ikke. Og så får han til anklene som ikke helt fast ved sånne tekkene. Og i alt dette her, da sier dere øyne jeg om hvis jeg tog innan vi liv i. Hvordan lengt det kan fære. Ja. Og jeg skal ikke lese mer av hva som men Loika her i enden, hun sier han til at honom som mentor av vervut at de kom fra fattle, og let at de kom stå framfor og dårlig syna, avlastande og glede, honom i noen øyneste gode frelser okkara virre. Vi Jesus Kristi, Herre okkara tilhører dårlig, hategn, styrke og måttor, framan undan allare tog, nu og i allare över amen. Ja, amen. Jag har alltid haft det gott att ända vi. Ja. Skal du be en bønn sammen vi åken på? Ja, det takk for det så løt. Takk for det at du gav oss nøye til det som vi har sagt. Og herre, at du i nøye øyne ser til det som kanskje ikke kom så klart fram, at du vil åpenbære det for tøymon som løtte og som kommer og søtter det og høyre det. Vi ber for tøymon øtlån, og for dere landet, for dere folket, og for alle tøyner samkommet, og for øtlån heimen og herre, som vi skriver stenter, som Peter sier, at du var ikke bare belt for synder okkara, men du var belt for synder alls heimsins. Så du kanst ikke fevna vojare enn du gjerst. Du tykker alt vi. Og til å takke vi der fire, og lett jokken ut høyne hånd. Og Jesu navn er amen. Amen. Så var heseparsten av Gjerstamal kommet enda, og vi færre å takke fire okken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvenon, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Pastor av Gjerstamal som her var vært. Der kan du finne av YouTube om du leiter av Iktus Sjånvarsp. Her som pastoren, han kommer eisende å være lagt her, og han kommer eisende å være sender av Kjei Kristelig Kringvarsp. Så enn for 1000 takk for hesfer.